I dag skal jeg gjøre noe jeg aldri har gjort før. Og det å spise rev. Men først så skal vi flå den. Det jeg kommer til å gjøre nå, det å koke huet. Ja, der ligger huet og ene låret I gryta, så jeg bare tar meg god tid og sørger for at jeg får kokt det ordentlig, så jeg sikker på ikke får I meg noen trikiner. Jeg hang opp reveskinn over greina der for et par minutter siden, og nå sitter granmeisen og toppmeisen og hakker på fettet der allerede. Nå jeg spent på hvordan reven smaker. Han har kokt opp I gryta I nesten 2 timer, så da tror jeg vi prøver den. Det her var ikke godt. Og alle som har flådd en rev vet at det lukter ganske stramt, og det lukter det samme av det kjøttet her, og det smaker det faktisk også. Jeg glad jeg har mye hjortekjøtt.